Hei! Vet du hva kjernejournal er? Har du kanskje vært inne og lest i din kjernejournal, eller kanskje skrevet noe? Alle som har folkeregistrert adresse i Norge med norsk personnummer eller ID-nummer, de har en kjernejournal. Og du har tilgang til din på Min helse på helsenorge.no. Og en kjernejournal, det er en elektronisk journal hvor de viktigste helseopplysningene om deg står skrevet, og helsepersonell har tilgang til denne uavhengig om de jobber som fastlege eller jobber på legevakt eller sykehus. Og kjernejournal er ikke den journalen som du har hos fastlegen din, og det er heller ikke ment å erstatte den journalen, men det er et viktig supplement, og spesielt i akuttsituasjoner. For i en akuttsituasjon så er det helt essensielt å kunne få rask tilgang til viktige helseopplysninger om deg, for å kunne få satt i gang med riktig behandling så fort som mulig. Så en oppdatert kjernejournal kan noen ganger være livreddende. Og hva står i en kjernejournal? Jo, der står det kritisk informasjon om deg, for eksempel om du har allergier, en sjelden sykdom, eller andre kritiske tilstander som helsepersonell bør vite om. Det står besøkshistorikk for når og hvor du har vært på sykehus eller hos spesialist i spesialisthelsetjenesten. Det står kun hvor og når, ikke noe om behandlingen du har fått. Videre så står det om pårørende og fastlegen din, hvilke legemidler du bruker, og så et punkt hvor du selv da kan fylle inn viktige opplysninger som du tenker at helsepersonell bør vite. Det kan være for eksempel at du har problemer med syn, hørsel, trenger tolk, du vil oppdatere sykehistorien din, og dette kan du selv skrive inn. Så både du og fastlegen din kan skrive i din kjernejournal. Men det er du som bestemmer hvem som skal ha tilgang til journalen din. Helsepersonell må be om samtykke før de skal se i journalen din, men det er unntak i akuttsituasjoner hvor det står om liv og død. Da kan man gå inn og lese i kjernejournalen uten å be om samtykke. Du kan velge å blokkere hele kjernejournalen din for alt helsepersonell. Eller du kan velge å blokkere deler av den, for eksempel hvis du bare vil at det skal kunne opplyses om hvilke legemidler og sykdommer du har. Du kan velge å blokkere kjernejournalen for et navngitt personell. For eksempel hvis mine barn ikke vil at jeg skal se i deres kjernejournal når de blir eldre, så kan de blokkere sin kjernejournal for meg. Da kan ikke jeg lese noe. Og det gjelder også i akuttsituasjoner. Man kan også reservere seg mot å ha en kjernejournal. Da vil hele kjernejournalen din bli slettet, og opplysninger om deg vil ikke bli ført inn. De som har en hemmelig adresse, de har også reservert seg automatisk mot å ha en kjernejournal. All aktivitet i kjernejournalen loggføres, så du har full kontroll. Du kan når som helst gå inn og se om noen har vært og lest i journalen din, og om det er gjort endringer i journalen din. Hvis du ikke har tilgang til internett og kan selv skrive i journalen din, så kan du ringe brukerstøtte på Helse Norge, og så får du tilsendt et skjema, så kan du fylle inn og sende tilbake til de, så lagrer de opplysningene. Så en oppdatert kjernejournal er veldig viktig. Så gå inn og gjør det nå hvis ikke du har gjort det, hvis det er opplysninger du tenker bør komme inn der. Og har du spørsmål, så legg gjerne igjen en kommentar i kommentarfeltet, så skal jeg prøve å svare så godt som mulig. Ha en fin dag videre!